Søk og hev er en type dykk som innebærer enkelte farer. En mulig fare ved bruk av tøy og liner er å vikle seg fast. Når en søkemetode krever bruk av liner, er det best om linen er festet på en rull eller snelle. Et annet problem kan være begrenset sikt, grunnet naturlige årsaker eller feil bruk av svømmeføtter. Noen ganger er sikten så dårlig at du må gjøre søket ved å føle deg fram med fingrene eller stryke hendene over havbunnen. I dette tilfellet må du være veldig forsiktig at du ikke skader deg selv på skarpe eller spisse gjenstander. Et par tykke hansker er helt nødvendig. Under hevingsfasen er den største faren å miste kontroll over heveballongen. Hvis dette skjer, vil lasten den hever plutselig kunne synke fordi lasten løsner eller fordi ballongen stiger for fort og snur seg i overflaten. Dersom ballongen snur, tømmes all luft fra ballongen og objektet vil synke igjen.